det økte jo sikten det. Det mandag. Og ja, dette vel en slags lærblokk da. Jeg har ikke fått tid å lage det. Jeg synes ikke at det vil råpe for mye, for det er ikke så mye støy. Nei, ok. Jeg ser bare meg av vinduet kommer opp, så synes jeg det er så dukt. Nei, jeg tror nesten at jeg må forklare alt det som har skjedd de siste dagene. Da skulle vi helst ikke hatt for mye vindstøy. Men jeg kan ikke gjøre noe på vinduet. Nei, men vet du hva vi gjør da? Da spiller vi litt musikk til å begynne med. Og da kan vi jo fjerne hele kontentoplyden. Så nå får dere høre noe musikk som jeg ikke har bestemt hva jeg er en gang. Men jeg har jo en utmerket musikksmak. Så nytt av. Bevisst må misforstå alt, vi eier ikke noe verksted. Jeg synes det er irriterende med folk som bare må misforstå alt du sier. Vi har aldri eiket noe verksted. Aldri, og kommer heller aldri til å gjøre det, men vi bruker et verksted, og vi har brukt det så mye at vi føler at det er vårt. Og det er en helt normal måte å snakke på for å se det sånn. Så kutt du nå, vær så snill, vi er jo på vei ut til verkstedet vårt. Og der hadde jo sikkert en avtale om å leie, eller låne, faktisk, en løftebok. For det er ikke alt som kan gjøres uten verkstedutstyr. Og så skal han skru på den bilen selv, da. Og så skal bilen omsider sannsynligvis bli omregistrert til det spansk registrering. For det er typisk en bil som trivs mye bedre i Spania enn i Norge. Men så de fleste av dere har fått med dere, så havner jo den bilen på et verksted i Frankrike. Og sikkert ble utstyrt med leiebil. Og kjørte tilbake, eller ned her til Merida, den siste beden. Og på fredagen kom her fredags ettermiddag. Jeg hadde lyst til å gå og spise middag på en bar. 2 timer etter at Sigurd kom. Og akkurat det vi går, så jeg vil ikke komme med noen diagnose, men Sigurd blir i hvert fall helt utsleten og havner på sykehuset. Så det ble jo ikke noe særlig kjekk i kveld. Og bare for å gjøre alt så mye verre, holdt jeg på å si. Får han jo nå beskjed om å hente den bilen i Frankrike i dag. For ellers må han vist betale den leiebilen videre selv, og det er jo forferdelig dyrt.
Så det var jo mye frem og tilbake kjøring for svært liten hensikt. Det føles rett og slett litt tåpelig. Det eneste Sigurd har fått gjort her i byen, det er å være en tur på sykehuset. Han har faktisk ikke fått tid til noe annet. Jo, vi kjøpte en mus. Så han har fått sett at nå verker det. Men å få brukt den, det har vi ikke hatt tid til. Årsaken er at vi skal ut på bilverkstedet nå, det er jo først og fremst å få vognkortet, det er den bilen vi kjører i. Og så fortelle at det sikkert ikke kommer ut i dag, og så skal vi jo høre om det finnes, ja, det er for mye å gå inn på. Men det er liksom en løsning nummer C, alternativ C. Hvis alt skulle skjere seg, så skal vi sjekke om det ikke finnes en ekstra utvei. Det er en del røyk å se. Kontos. Ikke så mye som kan vises på kamera. Tror jeg jo kanskje. Nei, jeg skal prøve. Oh, dere kan kanskje se at det er en god del røyk i luften. Men akkurat hva det er og hvor det kommer fra, det aner jeg ikke. Men kjente du på, når vi gikk inn i bilen også, at det lukta litt røyk? Men det er neppe noe mer enn en grasbrann et sted i nærheten, sannsynligvis. Så det er vel ikke akkurat så mye å dra av gårde for å filme. Jeg så nettopp litt nyheter fra Norge. Og hvor bor vanlige folk i Norge? Hvor bor folk flest? Folk flest bor i byene. Det er greit nok det at Arbeiderpartiet nå har blitt reneste bondepartiet. Han høres jo like bondsk ut han Støre nå, når han sier at vi skal ta hele Norge i bruk. Altså, det synes jeg er utidig. Nei, folk flest bor i byene, så det er der kulturen må konsentreres. Også i de store byene. For eksempel det at Rockheim ligger langt opp i Nord-Norge, opp i Trondheim. Det er jo bare helt uakseptabelt. Det er jo ingen som reiser opp til Trondheim for å gå på Rockheim. Selvfølgelig skulle det ligge en plass i Sør-Norge. Ikke nødvendigvis i Stavanger. Mens i Bodø, der har de noe som skulle ha ligget i Stavanger. Så absolutt, det er jo flymuseet. Altså, Sola flystasjon har et rimelig anstendig grunnlag for et flymuseum. Men nei da, det har de lagt i Bodø. Hvem vil verden reise til Bodø for å gå på et flymuseum? Altså, meg og Sigurd er jo mer enn interessert i fly, men vi er ikke interessert i å reise til Bodø. Der finnes noe tross alt noe som heter YouTube, hvor dere kan få se gamle fly. Men jeg synes jo at det er helt sprøtt å gjøre det så utilgjengelig. Og så flytter kulturinstitusjoner ut fra byer og for å legge dem på landet. Det er jo en så dum tanke at det går ikke an å... I det hele tatt å forstå noen ting av hva de har tenkt på. Nei, det er dyrt med desentralisering. Vi må holde oss sentralt. Nå skal vi se om vi kan finne noen som kan legge ut en taubil i tillegg til å få hentet vognkortet. Men det spørs vel om det er noen som leier ut taubiler og har prøvd å søke på nettet. Har ikke klart å finne ut av noen ting. Men det er et par muligheter her i industriområdet. Så får vi bare håpe at disse politikerne nyvalgte blir litt tørre bak øyre litt fort, sånn at de forstår at det er realpolitikk som teller, ikke snillisme. Stop!
Til for sent når hver en har blitt pasient. Ja, vi fikk vognkortet, og så spurte vi dette firmaet her om de hadde noe å leie ut. Jeg ble ekspedert av en veldig hyggelig og serviceinnstilte dame, så spurte flere av de andre som jobbet på stedet. Det er faktisk byens største taufirma dette. Om de hadde hørt om noe sånt noe sted i Estremadura, de kunne bare si at det hadde de aldri hørt om. De trodde ikke at det gikk an, rett og slett. Hei du! Spesialister på tøving, og vi visste om det gikk an å leie en... Jeg tenkte ikke akkurat å leie en stor tøvbil, men i Norge vet jeg det går an å få leiet sånn biltilhengere, så du bare setter på en vanlig slepekrok og kan trekke med en bil bare der er litt krefter i den. Det hadde de ikke, og hadde heller aldri hørt om at noen drev med den slags. Hun lurte på om det hele tatt var lovlig til Spania, for at hun sier at hun synes jo at det hørtes ut som en god idé, men hun hadde aldri hørt om noe firma som drev med utleie av det, og det ville jo vært en naturlig del av deres business, kanskje. Spania, der alt så bra. Sivilgjengen ute og skal trene. Som jeg har sagt, så blir de farlig dyktige. Farlig dyktige. Ja, jeg ville ikke hatt gitt til meg. Det har jeg også sagt før, og jeg har også vist treningsbanen der. Det er... Hadde det ikke vært at jeg misliker politiet så voldsomt sterkt, så kunne jeg nesten vært stått fristende og stått og filmet en gang i trene. Og jeg må jo si at de er imponerende flinke. Her er den statuen der som skulle møte Sigurd, og der er sykehuset. Men han ble så lei å vente på oss at han bare begynte å gå. Typisk sikker det. Ikke det å være utålmodig, altså. Ikke det jeg mener med nå. Ville klare seg selv. Han har lyst til det. Så... Ja, altså, jeg synes
synes jo at Sigurd vanligvis klarer seg veldig bra. Det er veldig mest mye på henne. Nei, ja, men... Han skulle bare stått og ventet på oss. Ja. Hvis du ser sånn på det, så er jeg enig. Nei, jeg må jo si at de store linjene, så gjør jo Sigurd alltid de riktige tingene. Ja, han er veldig politiker, rett og slett. Men det hender jo at ting ikke går helt etter planen. Det var det helt gamle ordtaket. Den som venter på noe godt, venter som i en regel for Jesus, tror jeg ikke sånn. Det var sikkert ikke det, altså. Neida, det går sikkert bra til slutt dette her, så om noen dager så er Sigurd tilbake igjen i Merida, og kan da kjøre ut der med nettopp i Prado og få levert bilen. Eller han skal ikke levere bilen, det vil jeg si hele veien. Han skal jo faktisk gjøre det selv, men han skal låne løftebukken disse. Jeg er bare vant med å levere bil, så jeg sier jo ting jeg er vant med, men... Nei, Sigurd han er flink med biler. Jeg har jo også sagt at han ikke skulle skru på vår bil, men så sier jo Sigurd at jeg har jo tatt med plaster til han, så la meg nå forsøke å plaste han. Ja, jeg sa det rett fra starten. Hvis han ville gjøre det, så skulle du betale materialet. Ja. Det var han som insisterte på det, det visste han rett fra 2-3 år. Jo, at han ville gjøre det da, men altså... Han har faktisk vært der som har fått med seg det som trengs for å fikse han. Jeg skulle ikke forundre meg om han klarer det heller. Det er så vanskelig. Ja, men det er jo noen dype hakk. Jo, men han er jo den. Ja, så jeg er sikker på at det... Eller sikker på, det kan du aldri være, men... Jeg vil jo tro at den vil bli EU-godkjent etterpå. Og hva vi gjør med den da, det... Ja, det vil være den... Jeg er sikker på at det er grasjord. Nei, det er noen trær der også, så det kan ha tatt noen trær. Men en stor brand er det knappast snakk om. Det er bare vindretningen som har gjort at vi følte det tett på i morges. Og, det er rett mot solen, så vi nødt ikke å prøve å filme det en gang. Men kanskje hvis du kommer litt lengre. Kjører akkurat forbi Burger King, og vi ser det. Og det er bakom der. Jeg kan prøve. Nei, jeg vil ikke. Jeg tror ikke det går an å se det. Nei. Kanskje det går så to plasser det røykte, men... Det var ikke de der som var kilden, det var bare to sånne bråtebranner, det som var midt i bildet. Nei, det var litt lengre i avstand, litt lengre bak, men forferdelig vanskelig å se mot solen. Men garantert ikke noe som kommer på nyhetene. Det var akkurat nok til at når vi stod på trappen i morges, så lukta det litt sånn, ja, litt grasig.
grasbrann. Det var vel egentlig det jeg sa det begynner med også, at det lukta grasbrann. Og det var jo det det var. Det gula huset der. Nei, det er det som er kommet til nå. Det er ikke den høye skapet. Ja. Ikke den høye skapet som selv, altså. Ja, det som er der, ja. Men du kan si at jeg kan ikke... Jeg har jo Allians. Ja, jeg ser Allians. Jeg ser ikke det eneste skilt som står Algilær Camiones eller noe. Nei. Vet du at de er nedlagt der? Det er SPE. Der hadde de kontorene. Og så inne på den store plassen der, det sto alle de der med kamionene og alt det de skulle leie ut. Så det ser man der, det eksisterer ikke lenger. Det var jo... Nei, det er ikke her du skal ha, liksom. Ja, Cashfresh har jo gode produkter, men... Nei, vi skal ha noe spesielt som vi bare ser det på. Ja, vi skal ha en ribbe. Som jeg snakket om, og spesielt ut, og du sa ikke... Ja. Jo, det stemmer det. Derfor kan det ikke gå. Nei, men jeg vil jo bare si sånn, på generelt grunnlag så er Cashfresh en bra butikk. Det er ikke derfor vi ikke skaper den. Nei, det var litt løye da, at det firma som var sånn spesialist på Camiones og Fogonetas og sånt, at de var nedlagte. Hvis du trenger deg en varebil, hvor går du da? Ja, Hertz og Avis har vel varebiler de også, men her var det et firma som spesialiserte seg på sånn større utleiegreier. Og så den parkeringsplassen de hadde der, var jo også ganske store. Jeg merkte det, jeg burde jo ha sett noen av utleiebilerne de i gader i det vi svingte inn i, altså. Men det vi kan gjøre, de var jo en underavdeling av en mye større på Badaross. Vi kan se på nettet. Sånn, så vi kan finne noe på nettet, for det går jo i tilfelle å kjøre til Badaross og leie det der. Eller kasseres, eller for så vidt om det har vært i plass en siden som ikke deler gjort noe. Så her må vi prøve å få orden på det der. Det er ikke sant at vi sannsynligvis ikke trenger det. Det er jo sånn plan C som vi holder på med. Men det kan ofte være lurt å ha tenkt gjennom plan C. Denne Mercadonnaen ligger Mercadonnaelig rart til. Merkelig rart til. Den ligger jo så kronglete og i en bakevje bakom denne industrien her. Men ok, hvis de har lyst, eller hvis de klarer å drive penger, eller hvis de klarer å tjene penger med å drive der, så lykke til. De er jo på ingen måte ansvarlige for at vi mister vår nærbutikk. Det er ikke sånn det fungerer at de åpner en og legger ned en annen. Nei, det er jo franchiser, så du skal begynne å si. Det nekter jeg. Jeg kommer alltid til å si franchise.
ikke tale om at jeg skal begynne å si franchise. Nei, det franchise. Og de jo ansvarlige for sin egen drift. De får jo mye hjelp. Sannsynligvis ifra Mercadona. Akkurat hos Mercadona driver sine franchiser. Det har jo selvfølgelig ingen detaljert informasjon om. Men det har i hvert fall... Det vanlige jo at de får en masse støtte, men ansvarlig for driften selv. Og så også standarden. Så hvis standarden for dårlig, så nytter det ikke hvor mye penger du tjener. Du kan miste franchise ditt for det. Ja. Det med Llegada og Salida, arriving and departing, det kan være slit. Altså hvis du skal fly fra en flyplass, så kommer du da til den flyplassen. Skal du kjøre inn på ankomst eller avgang? Altså, du skal jo først ankomme flyplassen, så du må vel gjerne kjøre inn ankomst. For du skal jo ankomme flyplassen før du kan dra. Er det ikke sånn? Jo, der er det der. Vi kommer jo, men vi skal jo dra, så. Ja. We are arriving, but then we are departing. Vet du at jeg tror vi skal melde oss selv til Guardia Civil og pårop oss uskyldighet på grunn av dumhet. Hva er det den filmen heter der? Nei, jeg glemmer helt den. Big Trouble, er det det? Det kan det da. Jeg tror den heter bare Big Trouble. Må ikke forveksles med Big Trouble in Little China, for det er det i hvert fall ikke. Det har det ingenting med å gjøre. Sånn her. Ja, nei, jeg fikk ikke sett et bilde av det, men her så du mer... Det ser ut som en mørk sky. Sannsynligvis er det noen trær og inne i det, siden det er såpass... Men det er jo blitt mye mindre, for at noen merker ikke med noe lukt her. Så det var i morges, det var på sitt kraftigste. Nei, det har vært usett vanlig lite store branner i dette området. Det har sagt det har vært en del i Spania i år, blant annet med Malaga. Eller i Andalusia, i nærheten av Malaga, var det noe voldsomst for kort tid siden. Men hele området vårt har vært usedvanlig godt spart for branner i år. En plass hvor jeg nå ikke tror at det er noen som leier ut taubiler, men hvis det skulle vært en plass som gjorde det, så måtte det vel vært det vi kommer inn i nå, det feltet her. Men jeg kan ikke tenke meg det, altså. Nei, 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 å nei, å nei.
Det meste er jo bare nedlagt og står og salkiler eller venter på nesten alt. Til og med de som har portene åpne, og så her var det jo nesten ingen som hadde portene åpne. Og nei, det rusket godt opp i mengden med butikker denne år med koronaen. Jeg har lært meg at jeg hater den gaten. Ja. For nå har vi hatt rødt på 4 av 5. Så vi ser om vi får det. Vi kan forsvinne på den siste. Ja. Og jeg tror det går bra da. Men det området der nede, der merkte det som 80% var stengt, men det er noe mandag, så det er ikke det vanlige mandag, så jeg skal ikke si noe, jeg, altså. Det er jo... Ja, det var, det var to åpne bilverksteder, men det var så... Butikken var åpne på vanlig. Ja, men på det strekket akkurat der nede, vet du. Men vi må jo undersøke saken nærmere før jeg skal gå og påstå at det har skåret seg det hele. Men kan det hende at noen av de er personer til når vi gjør det? Det var et helt annet aktivitetsnivå enn det som var før, i alle fall. Før korona? Før korona, ja, da syter de aktivitet i det området der. Men det gjør de ikke. Her ser det ut som de har pustet opp den ene baren. Ja, visst har de det. Den ene baren der må være åpnet med nye eiere. Terrassen også er sånn helt... Jeg har ikke sett den åpen, jeg, men du har jo vært litt mer ute enn meg. Ja, jeg har ikke sett den åpen siden svært lenge. Men det er jo alltid bra med ting som kommer i gang igjen. Her skal du innom Stankåen. Tenkte du ta en øl på veien hos Parkåen da, kanskje? Ganske bra besøk hos Parkåen. Får vi se hvordan det ligger an i Palladium. Den er vel egentlig... det var jo rart. Korskjeva hadde nettopp åpent, og så nå har de det ikke. Hva er det de holder på med? Ja, det er ikke godt å si. Nå får vi håpe at de fortsetter å holde åpent. Alt i sunn med gode barer, med god mat som må stenge. Da er Endre på vei inn i Stankåen. Så da har vi snart alt vi trenger.
Ja, det var ikke verst det til å være. Meldt en fullstendig overskyet dag. Så det er jo litt skyer, men det er faktisk... Ja, her på trappen føles det jo veldig ok. Jeg lurer om jeg skal åpne meg en øl og sette meg ned her på trappen. Og vente på siste nytt fra Sigurd, som nå er... Ja, jeg antar, eller jeg er nok så sikker på, at han er i den byen hvor bilen står på verksted. Man får håpe at han kommer seg av gårde om korte tid. Så jeg sier at det stille desperasjon er den engelske måten å oppføre seg på. Jeg må si at jeg føler nesten litt av det samme. Nei, vi skal nok få det til. Vi skal bli så mye bedre om noen dager. Så skal det bli sånn som vi har gledet oss til. Ha en koronafri dag, alle sammen. Thank you.
tog et vedtak på å legge ned en gjæring. If you don't have any art, you're pretty much lost. I wanted to tell everybody, I think you should get out there and do it too. I even changed one of my songs to fit the occasion. It goes, vaccine, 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 vaccine. I'm begging of you, please don't hesitate. Vaccine, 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 vaccine. 'Cause once you're dead, then that's a bit too late.